Her skal vi hilse på Bella. Hun er en ekte svart katt. For det eneste hvite på henne er den lille lyse flekken under haka her. Hun er en blåkopi av sin tippoldemor. Ragsokk. Saradatter, stammoren vår som jeg fikk i allerede 1996. Og Ragsokk var i det første kullet fra 98. Dette er altså tippoldebarnet hennes. Og hun er da datteren til Samantha. Ildballdatter. Og har da en bror som er helt, nesten helt lik henne. Han er like kjælen og like snill. Og krever å bli koset. Må ha sin dose hver dag. Skal pappa få en søster? Pusha. Bella. Bella. Få en søster. Pusha, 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 pusha. Få en søster. Sånn er disse jentene, vet du. Spør du om en pussus, så får du ikke noe. Spør du ikke, så får du ikke. Oi, sånn! Her kommer Gandalf vandrende over papirene mine. Eller han vet han ikke får lov. Dette er Gandalf Rødøyas sønn. Og han er i det siste kullet. Han får jeg synes jeg uten å spørre. Hverken Bella eller Gandalf har også opplevd massakeren 3. mai i fjor, i 2010. Men de har havnet. De har fått noe av redselen for fremmede som foreldrene deres har implantet dem. Jeg har bare prøvd å ta folk her inne 2 ganger. Og begge ganger så fikk de som har vært med på massakeren så panikk at de nesten skadet seg selv. Så det måtte jeg slutte med. Jeg fant ikke noen måte å trene dem av med det på. Og de 2 gangene der sånn, de har også smittet over på småpusene. Men de er mye bedre da. Og ellers veldig glad i kos. Ja. Kom her til. Puser er som mennesker, de trenger fysisk kontakt. De trenger å lade ut i fysisk kontakt med andre levende vesener. Ja, det er så fin skjøt. Jeg synes jeg pusten det. Men jeg skjønner ikke det. Det var altså Samantha. Nei, Bella, Samantha datter. Som nå nærmer seg 9 måneders alder. Og der kom Terne. Roya datter.
Hun lå i magen til Roya under massakeren. Han ble født 4 uker senere. Og det har blitt et kjempepus. Og der var Gandalf forbi og ramla ned og fant på noe annet. Gandalf er så kosete pus. Han stadig vekk ramler ned og og slår seg fordi at han er helt vekk. Sånn var tipptippoldefaren hans også. Nei, tippoldefaren hans også. Stamfaren Sim. Han lå og sov på magen min om natta, så sov han så tungt og drømte så godt at han bare sklei pent ut og våkna med dunk i gulvet. Det gjorde han gang på gang. Han var veldig avslappet. Og sånn er Gandalf også. Han koser seg så han mister balansen. Og vet du. Hvis du ikke kjenner, vet du.